Anbefalt aldersgrense på denne videoen er 6 år og oppover. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Thor og Kevin sin naboserie. Hello. Yes. Ja, ja, ja. Da er vi så godt så ferdige med pløying som vi begynte med på forrige episode. Så da går det fremover, og dette er godt å bli ferdig med, for dette var mye jobb. Jep. Men, nå kan vi holde øynene med gjødsling og hele den pakka der, og få mye mer ut av jorda da. Det er jo det vi vil ha, slik at vi kan slippe å slå så ofte og så mange ganger. Oi, der kom du. Hei, du. Yep. Flate og du tuter da. Ja, må det. Ja, men da, thank you for the help. Jeg var ikke god. Da lurer jeg på hva jeg skal ta og gjøre her nå, om jeg skal kjøre på kalk, eller om jeg skal kjøre på møkk. Hva? Brems, dere. For jeg har forstått det slik at det går an til å kjøpe seg møkk inne her, så det er jo en mulighet da. Men da blir det vel fort ganske mye dyrere enn å kjøre på kalk. Ja. Så vi får vel gjøre det som er lurt og voksen, holdt jeg på å si, og så får vi kjøre på med kalk da. Men har jeg kunstgjødselspray da? Det er det store spørsmålet det. Ja, det var det da. Det har jeg. Jeg har en sånn der som henger på hjul bak traktoren. Heng på hjul? Ja, en slik der liten, flott sak. Ja vel, ja. Nei, kom an da. Der, kom an. Sånn, ta med den. Du har sett den, den der gul-oransje, liten. Ja vel. Ja vel, har du ikke sett den? Sikkert. Kanskje man skal ta litt cabbykjøring her. Agromatax Fertimax-siten. Ja vel. Sånn. Veldig kjekk sak. Der. Åhå, dette her så dumt ut. Den relativt store traktoren, altså den pittefesle gjødselsaken. Ja, ja. Ah, søren er noe pløy her. Søren. Skal vi se. Skal vi ta og fylle den opp? Jeg er litt usikker på om vi kan kjøre på lime inn, men det finner vi ut. Det er en kalk da. Vi får vel kalle det det heter her. Hva du skal på i dag, Kevin? Jeg tenkte å slå til høy nå, men jeg må pløye først. Du må pløye først? Ja. Før enn du kan... Må det. Nei, før jeg må bare gjøre det først. Nei. Denne her går det ikke lei med, vet du. Nei. Flate. Seriøst? Den går det ikke lei med, nei. Her har vi jo noen veldig kunstgjesselspredere, da. Vi har denne der til trepunkten. Det koster 11 000 kroner. Det er jo faktisk... Men du kan bruke min, da. Ja, du har slekk vogn, du. Ja. Ja, men da skal vi jagge med jura det. Skal vi se. Men denne her, den tror jeg tek med meg på butikken, og så selger den. Fordi at denne her blir ikke noe jeg kommer til å bruke når jeg ikke kan bruke lei min. Så da tek med og dreier den med oss opp, og så selger den der oppe. For da kjøper jeg med hele maten slik trepunktssak i fremtiden. Ja. For det er kjekt eventuelt på deg episode uten du bruker vogner i selv, og så skulle jeg dreve på, og så, ja. Ja. Så da er det ut på tur med Defent. Yes. Men da skal vi ikke ta noe opptakstida på vegkjøring i dag også. Så jeg skal ta oss og kjøre opp, så skal jeg selge denne her, og så skal vi hente den vogna John Kevin. Og så se oss mat om ett sekund. Sånn, da har vi fått lure hos Kevin og lånt utstyr, så da lånte vi oss Amazon ZGB 550, en 5500 var det. Ultra Hydro. Det der er litt av en sak.
litt av et navn også. Jep. Men i hvert fall det som er sikkert å visste, at vi skal få kalka opp her nå da, uten noe nevneverdige problem. Oi, for en ja. Spredningsevne da. Den der har det, ja. Åh, herre min hatt. Ja, den skal da sies. Det var ikke smått reelt om dette da. Nei. Fungerte faktisk bedre enn den der store røve, vet du. Ja. Den der, ja. Åja, den, ja. Ja. Vi er ikke ferdig jobben på hus og kalk i jordet, i hvert fall. Det er bra. Dette er ikke bra, vet du. Kjem og skal kalke forbi der jeg skal ha drikkevatten til dyrene mine. Kjem til å sprute kalk ut i vattnet. Der. Nei. Det er gutt at det er et spill, ikke virkelig lett. Ellers hadde jeg vært en veldig dårlig bonde. Kalker ned drikkevatten etter dyrene mine. Ja, ja, men er ikke kalk bra for beinbygning, ja? Uff, for en gjøk. Ja. Må se. Jeg må snart begynne å bevege meg litt rundt inne på dette mappet her, og ikke bare drive rundt gården. Ja, det tror jeg det må. Men jeg er litt usikker på om jeg har noen maps, enn noen maps, tror du, noen jorder jeg kan utnytte utenfor rundt omkring. For jeg trenger jo ikke egentlig noe annet enn høy, da, og gras og silobunta, sånn. Ja, silobunta trenger jeg da i hvert fall ikke enda, men i hvert fall høy og gras. Ja, jeg har litt her og der, jeg vet ikke. Ja. Hvor? Det har litt spredd det med, men jeg har ikke slik kjempespredd. Nei. What? Det var fort gjort å tømme den vognen da. Å, du dæven. På en yttering på det store jordet der, så tømte jeg den. En ikke fullt en yttering en gang. Oi, oi, oi. Det blir dyrt å fikse etter jord der. Da er jeg glad for at jeg ikke gikk for å kjøpe med møkk til slik slurry shop, for at det finnes det her. Og det er litt avstand å kjøre, for det oppe ved butikken, det hadde vært mange ture av til frem, altså. Da skal jeg nok heller sette pris på å begynne med dette der, når jeg får egenprodusert møkk på gården her. Ja. Bare kjuden min får gassa på litt her. Bokstavlig talt. Åh, jeg har så god humor. Stakkars meg. Nei. Du, dagaten dine blir en fryd, vet du. Nei. Jo, jo, jo. Må du flytte og fjåse her, vet du, Kevin. Lys, ass. Det er lenge til det nå. Det er lenge til jul. Ja. Jeg tenkte faktisk ikke over at denne her var så voldsom effektiv i tømming. Det var jo helt sinnssykt. Men det er vel sikkert på grunn til så bra kastevne med, da. Ja, den er stor, den her. Den tar mye område på en gang. Heldigvis. Jep. Vi er fort ferdig. Hadde jeg bare kunne lært meg å ikke overlappe så fælt med noe, så hadde jeg vært enda fort da ferdig. Så trangt det var her. Jesus Christ. Trangt? Ja, det er gjær og elv og trær og busk og bil og... Ja, det er du som er glad å kjøre i sentrum. Ikke noe lenger, tydeligvis. Det der, jeg driver og kjørt en del i sentrum, men uff. I hvert fall hvis du skal kjøre et traktor med tvilling, slik som jeg kjører nå, da er det jo omtrent ikke plass til å være der. Nei. Nå er jeg allerede nedatt på 43% i kapasitet, holdt jeg på å si. I mengde. Ja. Sånn. Åh,
Det er ganske fint dette her med den dirt extension, altså, når dekka blir hvite og slik. Kjem fortsatt ikke over deg. Massin står og sola seg, ja, borte ved rumballaten, tek livet med ro. Den har slaraffen liv. Ja, den har det. Eneste gangen den er ute og gjør jobben, det er når den skal drive med litt buntkjøring og slik, så det spørs nok om jeg må lete 15 for litt pause snart nå. Nei. Allerede kjørt på 15 to og en halv time. Du har det, ja. Og det er ikke mange episoder uten siden den kom til gården. Nei. Da, Jesus, altså, nådde ikke akkurat bort. Oppa til å fylle. Ja, ja, ja. Bare sånn. Åh, nå holdt jeg på å kjøre ut av vegen min nå. Jeg tror jeg skal ta med litt arbeid med landscaping en dag, og så får vi ut den der slags bakvegen min. Ja. For jeg bruker den tydeligvis mye, så da er det greit å gjøre slik at jeg slipper å kjøre ut av midt under opptak. Du kan skrate, du, din fjert. Ja. Jeg tror det går den vognen her og IT, så er jeg nok ferdig. Og den brua vi pratet på i sted, den har jeg lyst til å utforske i dag, så den tenkte jeg skal utforske litt på etterpå. Ja. Se hvor den ender hen, eller om det er tog. Tog kan det ikke være, for det er ikke tog her. Nei. Ikke som jeg har sett, i så fall. Da er i hvert fall den modderen vår såpass lur at det toget ikke går når det vil og hvor det vil. Ja. Oi, sånn. Nei, jeg kjøper meg fast i en stein i elva her. Ja, det er synd at vi ikke har den spectator-modden som vi kunne fått med slike ting da. Haha. Er det sant? Nei. Jo. Der kan man starte noe på. Det høres ut som en skikkelig regnskyld når den der går opp. Tykk. Ja. Ah, så klarte jeg å bomme litt der. Typisk meg. Rett opp at i det, før man kan kjøre hakket videre. Det er ikke helt klart. Sånn. Jeg gleder meg til å se første slotten til det jeg gjorde her, med eventuelt gras eller høy, eller hva det blir for noe. Og se hvor mye økning jeg har fått på å pløye opp og gjøre det jeg sitter og gjør nå. Da får du masse bunt da. Å, herregud. Ja, men jeg tror ikke jeg har behov for så mye bunt, skal jeg være helt ærlig. Så derfor så tror jeg ikke jeg kommer til å belage meg på å lage mer bunt på det jeg gjorde her. Yes! Men andre jorder kan jeg lage med bunt, og så kan jeg ta for eksempel høy her, eller gras. Nei. Jo. Kjøre til for eksempel høy her er jo kjempeenkelt. Kjøre til gras her er jo bare enda enklere. Ja. Her kan du stå og valte da. Skal jeg bruke den der fortskritten min? Ja. Ja, den er super, altså. Skal jeg handle litt bort på denne dag, tenkte jeg. Ja. Ja, skal jeg prøve det til den der... ...før ligger høy. Ja. Den kjenner du til å ha mye moro med. Altså, når du finner ut hvordan du skal bruke den for å bli effektiv, så er den jo kjempegenial. Ja. Må se. Yes, men nå skal jeg bare ta oss og dekke over disse små flekkene mine litt her og der, og så bare se oss mat om ett sekund. Sånn, måtte svinge en tur ned om til en Kevin og se hva han driver med her. Han driver med høy. Ja. Hva som er, hva er rart der da? Bare kom bort hit og se, så skal jeg vise det. Oi! Ja, se på den haugen der. Hva i alle land og rike, hvor den har kommet ifra? Fra den her marsjen da, tydeligvis. Ja, det var et fint jordet da. Ja, det var trangt, men... Ja, ja, men lel så innenfor, og så var det veldig tøft med den der bekken her. Ja. Traktoren min ble veldig rent å kjøre gjennom.
Effekt tema opp, Det likte du. ja. Effekt tema opp i Don't Drive Too Deeply. Ah. Skal vi se da, på den der saken, ass. Fungerer jo fjell, den der, da. Ja, men jeg skjønte den, da. Men hadde du kjørt ankorgong mot og med klokkeretning, så hadde du fått ranker, så hadde du sløft rankere sammen til slutt. Ja, men det bryr meg ikke om. Nei, sjokk også står på veggen her, du. Massey Ferguson, Massey Ferguson, står det på hele gata her. Ja. Flate. Står et sted. Nei. Det står på den veggen der, og det står på den veggen der. Nei, et sted. Det står masse her. Det er flate som det er også, høren. Ja. Her var det mye... Oi, for et jord. Her var det bratt. Det eneste jeg ikke likte med det jordet der, var at det var strømlinje uten. Får nesten utforske litt, mens du driver og sveiver litt av til fremmer. Hermed var det egentlig et ganske fint jordet. Nei, her er det slik der... statum kristendomsgreier. Hva er det? Her var det jo veldig flatt, og så mye skog. Det var jo faktisk fint det vi gjør, da. Åja. Men dette versle jordet bakom her... Det likte, det var slik skikkelig norskt jord. Nice! Ja. Du har ikke vært så veldig lurt når du kastet ut den retningen jeg ser i. Haha. Tøff sak, altså. Sjele kult. Ja, men da skal vi se, jeg kan ta med en liten titt her på dyra. Klinnesen, den er ikke mer enn slik akkurat passe. Vatten, den er grei. Helm er grei. Total mixed ration er grei. Silo er grei. Og grass er grei. Ja, da var det ikke noe vi trengte å gjøre der, da. Da får vi ta oss og suse bort, da, så til han fortsetter med litt... litt landbruksarbeidet. Gjør det da. Du får huge ut hvis du finner ut at du trenger noe hjelp. Ja. Så kan det komme i landet. Skal vi se. Her er det jordet jeg slo sist gang, og da vil det tilsi at jeg kan kjøre inn. Aha, skal jeg kjøre her med. Tenkte jeg skal finne den brua. Landbru, altså. Ja, jeg må bare se hva det egentlig er for noe, om det er turbru, eller... Det er sikkert inn her! Holdt i jagen med på kjøretål. Det er mye skog her, altså. Hvis det kommer til en dag at vi vil til med det. Det er bra. Her var det jo bare mer jorder. Ja, jeg skal forskutere ut på denne vegen hjemme til, og så se oss med om ett sekund. Da, det vi kan gjøre i dag, som jeg har sett meg ut, er at vi kan ta og rydde litt. Vi har ikke slik kjempemykje arbeid foran oss nå, når det er så lite dyr. Så det kan vel kanskje være lurt å tenke i retning til å øke bestanden her. Hva mener du, Kevin? Nei, jeg vet ikke hva du tenkte, men hvis du vil ha noe å drive med, så er vel det best... Ja, for jeg kan ikke bare drive og fise rundt slik her, vet du. Ikke ha noe å ta med til. Blir det tatt jeg bare kjører rundt og ser på deg, da? Du kan jo ta noe jobb, da, for naboen. Ja. Jeg får nok ta oss og tenke meg om til neste episode, hva jeg vil gjøre, tror jeg. Jo. Men jeg har nok en anelse om hva det kommer til å bli. Må se. Var det husene? Ja! Nei, det kommer nok til å øke bestanden her. Jeg må det. Ja. Du må det. Må se.
Og da tenkte jeg da at da skal jeg lage en ordentlig episode med at jeg kjører og henter dyr selv, at jeg ikke bestiller deg inn da. Ja. Vi liksom fort litt mer artig til å se på det da. Men vi kan benytte sjansen til å rydde litt, og så kan vi kanskje kjøre opp noen ekstra bunter. Den buntepiggen min, den er jeg nesten sikker på at jeg la at nedi der. Det finner vi ut nå, antingen så har jeg dummet meg ut og må opp at å finne det, eller så har jeg rett. Satser på at jeg har rett det. Fatte. Har du sikkert ikke? Ja. Tø, ikke skrate at jeg tok feil. Det der var ikke bra. Tok en med en tur ned hit på ingenting. Men jeg skal ta så finne fram utstyret, og så skal jeg komme med ned, og så kan vi heller han jobbe i stedet for å drive og kjøre rundt på, med tull. Så da ser vi oss med om ett sekund. Sånn. Da ble det til det at vi skal ta oss og klippe litt plen. Jeg kom på at jeg har jo ikke fått gjort det her enda jeg. Det er en Kevin som har vært såpass lur at han har klippet plena si allerede en gang her. Må det. Men forskjellen da, er at plena mi er jo alt for stor. Nei. Uff, jo. I hvert fall når man kjører med denne her som har så lite klippebredde. Det er ikke mye du klipper om gangen her, altså. Nei, det gjør det ikke. Jeg skulle ønske at jeg kunne lage plain, det har jeg vel sagt før, i landscaping, at det ikke vokser og blir like høyt som dette graset her, for dette ser veldig dumt ut. Der var du, ja. I? Valtra. Å nei, Valtra. Nei, Valtra, men hadde gjemt seg. Du hadde kjørt den på garden. Nei. Jo, jeg så den i stein når jeg var oppe og leverte at vogna di. Greit. Har auger, jeg vet. Tror jeg ikke noe på. Jo. Om ikke skal jeg gidde å klippe denne plena mi her, da? Klipper ikke ned i skråningen der, i hvert fall. Å jo, da. Å nei, da. Problemet blir at jeg blir sittende og kjører han i evigheter for å ta det. Det er synd at det ikke gikk an til å bruke avløser. Ja. Det hadde desidert vært det beste. Sånn. Det er kjekt denne veslemodden her. Den lille tvertfallet. Litt mer reelt å klippe plena si med denne her og her enn den jondiren du klippte plena di med. Nei. På, det var nei. På Belkue, det. Nei. Feis rundt huset og klippte plena i over 40 km i timen. Ja, riktig. Det var opplegg. Det er moro. Sånn, dæven da, fra et lys til vapen. Det ser du på, liksom. Ja. Tenkte jeg skulle sette deg på lys for å ha litt mer sjokke i dreien her, og da lyste det noe voldsomt. Ja. Juhu. Buhu. Jeg huksa, på FS17 så fant jeg en veldig kul plenklipper. Den slags der amerikansk stil sitteklipper. Den var så du kunne, du hadde oppsamlet bakpå slik svær. Du kunne slå mye før du måtte tømme den oppsamlet. Det var en ordentlig kul sak. Tøft. Ja, det var mye tøft. Sakta en stund er noe jeg savner det, så det er FS17 mods av våres. Det var tider det. Ja.
Forhåpentligvis så kommer det på nytt. Ja da. Dere der får til alt nå. Blir det nok bra. Ja. Nei, men. Der. Ja, når han først sitter og driver med dette her. Tadikkan Sjåraten, er det mange tadikkan som har stor plen? Er det mange tadikkan som har så stor plen at de kan bruke mange timer enn gjerne kanskje en dag på å klippe plenen av dikkas? Jeg vet det er mange som har grotesk store plener rundt omkring i Norges land. Vi må se hva folk har. Legg ut i kommentarfeltet hvor stort de kan ha, og hvor lang tid de kan bruke. Og gjennom om de kan bruke sitteklipper, eller gåklipper, eller om du har robotklipper. Det er litt nysgjerrig. Ja, det finnes det, ja. Robotklipper? Ja. Og det er glemt. Du ser det på TV-en, reklama der. Hvis du kjøper en slags der klipper, så får du en garasje. Ja vel. Ja, det er sant. Hvis du kjøper robotklipper, så får du en garasje. Jeg husker ikke hvor navnet på den var. Nei, jeg tror faktisk det er til bil. Oi. Ja. Kanskje det er til den der? Jeg vet da, pokkerne. Jeg tror det er i hvert fall at du kan vinne. Jeg tror ikke det er at alle får. Mener du skal få... Ja. Mener du ikke så deg si at bli med i trekningen og kjøp en blad i blad nå? Jeg vil ikke ha en sånn der bladderblad, jeg. Vil du ikke ha bladderblad? Nei. Jeg tenkte at jeg fikk ikke si noe navn. Det var jo da. Ja, nei da. Kan ikke ha gratis, kan ikke ha gratis reklame her. Jo. Nei, nei. Nei. Så lenge har jeg sett og klift plena, jeg vet ikke hvor mye jeg har klift. Ta det bort. Nei, kvart. Det verste av alt, jeg har den nede her, og så har jeg oppe på fjøsen der, vet du. Det er veldig moro for meg. Så hvis jeg hadde via, så kunne jeg faktisk ha slått dette her og gitt det til kyden, som græs. Ja. Men det hadde ikke vært like moro. Selv om det er mye arbeid, så er det moro. Det var nesten det ble en vantra mindre her. Uff da! Ja. Holdt du på velte? Ned i elva. Oi da. Ikke bra. Nei. Yes. Nei, men jeg skal fortsette med plenklipping, og så skal Kevin fortsette med høyet sitt, og så se oss med at om ett sekund. Sånn. Da, yes. Da er det plenklipping på G her. Kevin kom han med og ble med å gjøre det, fordi at jeg tror han synes det var plagsomt å sitte og vente på at jeg skulle klippe så voldsomme mengder med plen. Det hadde vært helt altså ikke anbefalt å lage så stor plen hvis du ikke skal lage realisme og klippe den selv, altså, for dette her var helt dødfødt. Men det blir det bra, og som jeg sa til Kevin, jeg håper da at det blir sett pris på at vi går den realistiske biten for å lage at vi klipper plen selv, da. Ja, forhåpentligvis. Så jeg tenkte jeg skulle ta med min fillelappen her. Det blir veldig fint, altså. Ja, ja, ja. Så det vi gjør nå, nå skal jeg og Kevin bare klippe ferdig nede her, og så når vi har gjort det, så skal vi ta avsluttet for i dag. Og så på neste episode, så skal jeg ta oss og klippe oppe ved fjøset, men det er jo ikke på langt ned så store mengder oppe der da. Så det er noe relativt fort gjort, og det er jo ikke noe vi behøver å ta lang innspilling til hele akkurat det da. Hva er det da? Hvis dette her skal bli fint nå. Og ikke klippe scrollningen borti der, for det gidder ikke. Så må jeg legge min at her. Mykje til hovedgrunnen til at jeg ikke trekker scrollningen er fordi at den klippepanna fungerer ikke perfekt når det blir ulent terreng. Da begynner hun å
misse plasser, så derfor så tenkte jeg som så at da gidder vi ikke drive og bruke sikkert flere timer på å prøve å klippe dette her. Og så plutselig så er det fullt med gras satt, og alle timene de har brukt på det er bortkastet. Ja. Sånn. Det var voldsomt og kjapt resten gikk her nå da, når vi har vært to. På tide. Ja. Men nå er vi faktisk ferdig med denne delen. Tenk på det, du. Det var ikke verst. Nei. Bare sett denne plentraktoren inne her. Ah. Du kom med... Han fungerte fint, den der hengeren der, ser jeg. Hæ? Han fungerte fint, den hengeren der. Ja. Har du baklem på nå? Nei. Ja, jo. Aha, så når du teker inn disse, så kan du sette opp en baklem, slik at ikke plentraktoren dettor. Kan vise det. Nice. Den var grisegenial. Ja. Ja, men da har vi jagget med gjort det. Vi har kommet gjennom en lang episode i dag, med mye forskjellige gjøremål. Alt ifra pløying, gjødsling og kelking og kjøring til plenklipper og ja, det meste. Og Kevin, han har jo fått slått og ranka og presset og styret med. Og ja, så står du nede der og tøffler med motorsaga di. Nei. Jeg bare hørte de fyra motorsaga. Så bra episode, framgangsrik. Neste episode så blir det noe plenklipping. Og så blir det at vi må øke dyr. Vi kan ikke ha så få kyr, fordi at det blir aldri fjøstel. Og det vil i hvert fall jeg ha. Så det, nei, men da tror jeg da at Kevin skal få takke for seg først. Ha det bra. Yes, yes, frem til neste gang. Sier takk for i dag. Og så se oss med da. Ha det bra.